Visste du at noen kan kjenne seg litt ekstra forelsket og ha litt mer energi i dagene rundt eggløsning? Det skal du få lære mer om i denne videoen her. Du skal dessuten få tips til hvordan du kan lage en god milkshake til dager med søtsug. Og sist, men ikke minst, vi skal bli bedre kjent med hun her. Gjennom ulike håpløse, morsomme, rare og spennende karakterer har denne jenta i en årrekke fått oss til å både le, grine og riste på hovedet. Skuespilleren som både mestrer livet foran kamera og på teaterscenen er for de fleste kanskje best kjent for hennes rolle i Side om Side. TV-seriene har nemlig lagt sin elsk på karakteren Celine Kopperud, som jo spilles av selveste Charlotte Fougner! Hei, så hyggelig å ha deg her! Takk, det er veldig hyggelig å være her og kjenne at man passer så godt inn i det studio. Du matcher mensstudioet vårt fantastisk i dag. Jeg går helt inn. Du er her for å snakke om din egen menstruasjon. Har du lyst til å starte med å gi historien din en titel? En titel? Da tror jeg det blir «Den som venter på noe godt». Ok, titlen din tyder på at vi skal høre en koselig historie, kanskje? Jeg var en av de som gledet seg veldig. Oi, så bra! Mm-hmm. Men du, hvis jeg ikke tar helt feil nå, så skal vi reise tilbake igjen til året 1995. Historien min starter da i 1995. Da er jeg 14 år gammel. Jeg hadde en liten hund. Åh. Veldig nusselig, liten og søt. Jeg elsket å synge, sang i kor. Redd for å skille meg ut, redd for ikke å være som alle andre. Og når da samtlige av mine veninner hadde fått mensen, så var det vanskelig å være den som skilte seg ut med å ikke ha fått det. Jeg var veldig utålmodig. Men dette med pubertet, var det noe du så frem til, eller hvordan? Ja, jeg var veldig, veldig nysgjerrig, veldig spent. Og så hadde jeg, jeg var kanskje heldig, jeg hadde en mor som var helsesøster eller helsesykepleier. Ja. Så hun hadde på en måte gitt meg veldig mye informasjon. Jeg følte meg liksom trygg på hva som skulle komme. Jeg visste en hel del. Ja. Men det bare uteble. Den kom jo aldri, det mamma fortalte om. Så jeg satt liksom der og trippet. Men Charlotte, du forteller at du var nysgjerrig. På hvilken måte utdatet det seg? Alle de der kroppslige forandringene, jeg var veldig nysgjerrig på det. Og jeg og en venninne, vi hadde oppdaget at vi hadde begynt å få liksom dun på leggene. Ja. Og da var vi så freidige at vi lånte hennes far sin barberhøvel. Og hun bodde ved en vakker innsjø, og de hadde et sånt naus nede ved vannet. Så vi snek oss ned dit med da pappaens barberhøvel og noen skum. Så sto vi liksom sånn i skjul bak det nauset og barberte hverandres legger mens vi liksom, wow, nå har vi kommet dit. Er det sant? Nå har vi kommet dit at vi har blitt voksne. Vi må barbere oss. Jeg var bare stas. Ja. Det er ikke rart at du gleder deg til å få mensen da. Nei, og mensen var liksom, så klart, det var gullpremien. Ja. Ja. Noe av det som var med på å bygge opp under den der, at man gledde seg sånn, det var at jeg og mine venninner, vi ble medlem av et sånn 90-tallsfenomen som var Libresse-klikk-klubben. Ja. Hvor man kunne skrive inn og bestille gratis bind og tamponger. Altså, det kom, jeg husker det kom sånne rosa plastpose-bag-aktige greier, og det var altså så stas. Og dette var før du fikk mensen? Ja, ja, ja. Det var ikke bare én gang man gjorde det, så man bestilte jo flere ganger, og jeg hadde jo masse bind og tamponger liggende og slenge. Ja. Men ta oss tilbake igjen til den dagen da. Fortell, hva skjedde dagen Charlotte får mensen? Det var en lørdag, tror jeg. Jeg våkner med liksom smerter i ryggen, og forstår ikke helt hva det er. Og så går jeg opp på toalettet, så oppdager jeg da at det har kommet blod i løpet av natta, liksom. Ja. Altså, det er helt sånn himmelfallen begeistret. Hvorpå jeg løper inn til min mor, og så drar hun liksom med meg liksom til siden. Du, mamma, nå har jeg fått mensen. Så tar hun meg med inn på badet. Nei, mamma åpner opp skapet, og sier hun, her er bind og tamponger og det du trenger. Nei, men mamma, det går bra. Jeg har mitt eget lager. For det var liksom stas at jeg hadde mitt eget allerede, så slapp av mamma liksom. Jeg har det. Jeg har kontroll. Ja. Hva gjør du resten av dagen da? Jeg blir liggende på sofaen. Oh, ja. Ja. Ok, var du så dårlig? Ja, jeg husker liksom at jeg lå og lagde lyder og liksom, au. Ja. Det var litt fordi det var stas at jeg hadde mensen, at jeg liksom ville sette to streker under det. Ja. For alle andre. Alle skulle få vite alle det. Skulle få vite, liksom. Au, au. Allerede den gang veldig dramatisk. Ja. Men jeg husker at min far var nok ikke like komfortabel med liksom hvordan han skulle angripe det at datteren hans lå på sofaen og hadde så vondt. Oh, ja. Han hadde veldig vondt av meg, husker jeg. Han gikk liksom sånn, uffa meg, strøyk litt på meg. Liksom, ja, nei, uff. Ja, nei, dere jentene har jo dette her, og vi gutta, vi må jo i militæret, så. Men ja, jeg vet ikke hva som er verst, ja. Det er jo, uffa meg. Så han visste ikke helt hvordan han skulle oppføre seg? Nei, overhovedet ikke. Men han ville jo på en måte vise at han brydde seg, og at han hadde vondt av meg. Men Charlotte, du som er skuespiller, for eksempel på Side om Side, har noen gang skjedd at du har fått mensen der, eller? Unnskyld?
Hva sa du? Mens, ikke sant? Ja. Ja, som Celine, som meg. Ja, men Celine, ja, har hun fått mensen på. Interessant, veldig, veldig. Nei, aldri skjedd. Altså, det ville aldri skjedd. Nei. Det gjør man jo bare ikke. Ja, hvordan sikrer man seg da? Nei, da kan man jo for eksempel bruke flere bind. Eller tampong også i tillegg. Eller en strømpebukse utenpå under dressen. For hvis man da ikke har plass til en strømpebukse under dressen, så kan jo ting skje. Så, men ikke med meg, selvfølgelig. Nei, ikke, så, nå ble jeg helt forvirret, for nå ble du Celine. Ja. Ja. Så, ja, men det skjedde faktisk. Og så var det en dag hvor jeg hadde fått et sånt kostyme som var altså, heldekkende hvitt. Og jeg visste jo at jeg hadde fått mensen den morgenen, og tenkte bare, er det mulig? Altså uflaks, liksom. Jeg husker at jeg preppet liksom litt sånn ekstra, at det var sikkert to bind, eller prøvde noen strømpebukser, eller altså, et eller annet. Så det skjedde jo selvfølgelig, da. Ja. At den hvite dressen ble litt rød. Jeg ble liksom flau. Ja, selv som voksen så ble du litt flau i den situasjonen. Ja, når jeg tenker jo ikke på meg som et menneske som ville blitt flau på grunn av noe sånt. Men Nei. Jeg ble litt flau, altså ja. Men Charlotte, hvordan er det med deg? Når du får mensen, er det visse ting du må gjøre, spise? Altså, jeg får ordentlig craving på sjokolade. Du gjør det? Ja. Det kan være en sånn selvoppfyllende profeti også, fordi man liksom sånn, åh, nå er det mensen, da får du lov til å spise litt sjokolade, så bare har det blitt en sånn der... Mensen, sjokolade, det er bare det er to sider av samme sak. Ja. Og det hjelper på humør, eller? Ja. Eller har du noen humørsvingninger når du får menstruasjon? Jeg har nok kanskje litt, altså, litt i forkant. Jeg er nok ikke en av de som har vært mest bevisst på sånn syklus-ting. Så syklus generelt, det kan du ikke så mye om? I hvert fall ikke om min egen. Men vet du hva? Da bør du sjekke ut resten av denne episoden her, for i dag så skal nemlig dere få lære litt om syklus. Og nå skal vi få høre Charlottes fire beste mensentips. Ikke skam deg. Dette er ingenting å skamme seg over. Det er helt vanlig og helt normalt, og alt er riktig ved det. Snakk med gutta om det. Bruk ordet mensen. Bruk det for alt det har vært. Snakk med kjæresten din om det. Det er like vanlig å snakke om mensen som hva dere skal til middag. Loggfør mensen din. Bli kjent med menssyklusen din. Ikke gjør som meg. Jeg har ikke vært grundig nok der. Jeg er litt usikker, men jeg tror menstruasjonssyklus er tiden fra når man stopper å blø til man begynner å blø igjen. Tiden som tar før du har eggløsning. Men det er i hvert fall noe med at det gjentar seg. Ja, en syklus det er en periode hvor noe nettopp gjentar seg i samme rekkefølge. Tiden fra en mens fram til neste blødning, det kaller vi for en menstruasjonssyklus. Men hva er det egentlig? Ok, vent litt så skal du få se. Perfekt! Ved hjelp av denne sirkelen her, så skal jeg nå forsøke å forklare deg hvordan en syklus fungerer. Syklusen den varer fra 23 til 35 dager, og deles inn i ulike faser som kan påvirke humøret og kroppen vår. Det kan derfor være veldig lurt, særlig for jenter, å ha god kjennskap til hva som skjer i denne perioden, som i gjennomsnitt varer i 28 dager. Ok, la oss starte på toppen. I denne perioden her så blør jenter. Hvor lenge blør, det kan variere fra jenta til jenta, men vanligvis fra 3 til 8 dager. Noen er også plaget med litt menstruasjonssmerter og kan oppleve de første dagene litt strevsomme, men dette er helt individuelt. Det er absolutt ikke alle som har det sånn. Her er som regel jenter ferdig med mensen, og livmora har nå kvittet seg med den gamle slimhinnen. Men vet du hva? Så fort du er ferdig med mensen, så begynner den nå å lage en ny slimhinne, sånn at den igjen kan gjøre seg klar til å ta imot et befruktet egg. Livmora, den gir rett og slett aldri opp den. Oppimot eggløsning så vil du også oppleve at du får mer utflod fra skjeden, og at den nå vil endre seg i konsistens og utseende. Utfloden den ligner gjerne nå mer på rå eggekvita, som er fleksibel og som kan strekkes flere centimeter. Utfloden den skal gjøre det enklere for sædceller å slippe inn. I denne perioden så forbereder også hormoner inn i kroppen din den eggløsningen som vanligvis skjer her. Forresten er det også sånn at mange jenter kan kjenne seg litt ekstra glad eller forelsket i denne fasen. Så kanskje du også vil oppleve at når du har eggløsning, så blir gutten eller jenta i klasserommet litt sånn ekstra interessant. Det er nødvendigvis ikke sånn for alle, men forskning tyder på at jenter gjerne føler seg litt ekstra fine, har mer energi og blir mer oppmerksom på potensielle kjærester i denne fasen.
Ok, men tilbake til selve eggløsningen. For før en eggløsning finner sted, så har hormoner inni kroppen blant annet jobbet for å modne eggceller. Og når det første egget er modent, så vil det bli sluppet fra eggstokken. Og dersom egget ikke treffer en sædcelle på sin vei gjennom egglederen, så vil kroppen igjen kvitte seg med slimhinner og det ubefruktede egget. Ja, og så går vi over i denne fasen her. I løpet av denne perioden her så avtar produksjonen av kjønnshormoner. Og i løpet av et par uker så er den så lav at den ikke klarer å støtte slimhinner i livmoren lenger. Og det betyr... Mensen! Ja da, og så var vi hjemme her igjen på dag 1 i syklusen. Da! Forresten, det skjer også noe annet mellom eggløsning og starten på neste menstruasjon som vi også må snakke litt om. For de aller fleste jenter kan nemlig oppleve 1-2 dager med forbigående følelsesmessige eller kroppslige symptomer. Og det kan være alt fra hodepine, kviser, stress, humørsvingninger, oppblåst mage, ja, lista den er lang! Og dette her det kaller vi for premenstruelle symptomer. Noen jenter er mer plaget enn andre, mens andre jenter merker nesten ingenting. Det finnes også noe vi kaller for premenstruelt syndrom, altså PMS. Da er plagene gjerne tilbakevendende og såpass plagsomme at de kan sette den ut av spill i det daglige. Men heldigvis så gjelder ikke dette her så mange. Helt til slutt et lite tips. Noter gjerne hva tid du har mensen i en kalender, og hva tid du tror du har eggløsning. Kanskje du til hvert vil se et mønster, og på den måten kan få bedre oversikt over syklusen din. Nå skal du få et lite tips til hvordan du kan lage en milkshake som kurerer alle mensplager. Kanskje ikke helt sant, men det er utrolig hva en bøtte med is eller litt milkshake kan gjøre med humøret når mensen har dukket opp og en føler seg litt sånn trist og sliten og gretten. Har du lyst? Har du lov, spør du meg. I alle fall på røde dager. Sjekk ut denne videoen da. Ha det godt! Nordic Family!